Drømmer du om en flott skiferplatting, men synes tilpasning av bruddheller ser både vanskelig og tidkrevende ut? I denne videoen skal vi vise hvordan du kan legge en vedlikeholdsfri platting på en rask og enkel måte ved bruk av tråkkheller, steg for steg. Hei, jeg er Per Kjetil fra Minera Skiferskolen. Det første du gjør er å måle, planlegge og beregne mengder skifer. Det finnes ulike standardformat av tråkkheller. Gjør det noen vurderinger i forkant. Ønsker du for eksempel færrest mulig fuger, må du bruke tråkkheller i største standardstørrelse. Ønsker du at selve håndteringen av hellene skal være lettest mulig, så velger du den minste standardstørrelsen. Mål og tegne opp arealet ditt og se om du kan lage et mønster som medfører minst mulig tilpasning av hellene. Eller kanskje har du lyst til å leke det litt med det her og komponere et helt spesielt og unikt mønster etter egen kreativitet. Tråkkheller kjøpes stykkevis, og dermed kan du fint bestille heller i ulike størrelser. Når du har plan for leggemønsteret ditt klart, så beregner du antall stykk tråkkheller. Til oppmålt areal bør du kanskje plusse på 1 eller 2 heller for å ha litt å gå på. Dersom det er litt avstand fram til plassen der det skal legges, eller kanskje korteste vei til området går over hustak, så er det en god idé å bestille levering med en bil utstyrt med kran. Da sparer du mye krefter og tid. Så er det tid for å klargjøre underlaget. Skiferen legges på ei pute av grus. Du bør ha et lag på minimum 5 cm. En grusfraksjon på fra mellom 5 og opp til 11 mm for eksempel fungerer godt. Rak massen utover tilnærmet jevnt, men ta i betraktning retningen du ønsker at regnvann skal renne bort. Legg inn fall i henhold til det, for eksempel bort fra en husvegg. Etter at du har klargjort arealet, kan du begynne å legge skiferen. Få en rask oversikt over tjukkelsene på tråkkhellene og konstatere tjukkelsen på den tjukkeste hella. Det blir retningsgivende for legginga, da du skal benytte grusen til å fortløpende kompensere for forskjellene på tjukkelsen. Det vil si grave bort litt grus for de tjukkeste, og kanskje legge på litt ekstra for de tynneste. Hent første hella og kontroller tjukkelsen. Juster eventuelt gruslaget og legg den ned. Sånn. Skal faktisk opp litt. Det er bare å... Ja, sånn ja. Sånn ja. Bank den godt ned i grusen ved hjelp av kroppsvekt, eventuelt en tung gummiklubbe. Legg neste helle inntil forrige med en fugeavstand på si 1-3 cm. Fugeavstand med tråkkheller vil nødvendigvis bli naturlig rustikk, det vil si med litt varierende bredde, i og med at kantene er såkalt råhogd. Fortsett fortløpende, kompenser med grus og kontroller med vater. Om mønstret ditt krever at du deler ei helle på lengda, så gjøres det utrolig enkelt. Lys opptaksskifer har nemlig unike egenskaper som gjør at den er svært enkel å tilpasse med enkel redskap. Mål opp og merk hellene der du skal dele den. Sånn. Sånn. Bruk en settmeisel, altså en som er butt i enden. Før meiselen langs merkinga mens du slår. Start litt forsiktig og legg på litt mer trykk etter hvert. Fortsett til hella deler seg. Så ser jeg. Dette er liksom den unike egenskapen med Oppdal. Du kan også hogge kanten, altså riss og knekk, ved at du risser et spor, merker over på baksida, bruker settmeiselen og slår og får en veldig presis hogd kant. Det kan jo være aktuelt for eksempel imot en kant der det kreves litt mer presis da. Se den kanten. Her kan du se forskjellen på de to løsningene. Råhogget og hogget med riss og knekk.
Og så har jeg spilleliste med 11 ulike metoder for hvordan du tilpasser skifer. Ta en kikk på den for mer detaljert beskrivelse av råhogging og hogging, eller for å lære mer om øvrige metoder. Link til denne spillelista finner du her, og i beskrivelsen under. Fortsett med neste skift. Pass på å kontrollere at hver sten ligger i vater fortløpende. Nå som alle hellene er lagt, er det tid for fuging. Til fuging benyttes fugesand, og så anbefaler å ikke bruke tradisjonell utesand for belegningssten, da den har nullstoff, altså støv. Benytt gjerne en fraksjon på 2-5 mm, eller som her, en fraksjon på 8-11 mm. På denne måten oppnår du en drenering gjennom fugene, og du får en platting eller en gangsti som tørker raskere, og uten at vanndammer blir liggende og samle støv og skitt. Kost fugesanda, eller som her grusen, godt ned i fugene. Gå over flere ganger til fugene får en topp. Dette må du kanskje gjenta igjen etter noen dager, og helt sikkert også neste vår etter hvert som massen komprimeres over tid. Så enkelt kan du lage deg en platting eller lignende ved hjelp av trådkjella. Link til en skriftlig beskrivelse av denne gjør det selv-videoen finner du i beskrivelsen under, eller på vår nettside. Takk for at du så på Minera Skiferskolen. Følg oss gjerne for flere gjør det selv-videoer, tips og triks, bruksmuligheter og skiferinspirasjon ikke minst. Oss sjåast!